Can I welcome tonight's first act? Please welcome Oscars. Hello, Harry Kevin. They are the tools that have left the thoughts and the sovereignty, intellects, and the method given. Det anmelder en dag på flygel og flint, og Fredrik Dirkingsson på kontrabass, og han studerer på trommer. Og vi har gledet oss til denne kampen her veldig lenge, og vi går på at det mange folk her. Og en ting til jeg vil si, det jo to andre konserter i kveld, som blir jækla bra. Men vi søkte det blir lei musikk som gitt ut på plateselskapet i Kulturom. Så jeg spiller et tolvmannsband som heter Skadedyr på Kampen i Natt på Kaféplatt på Grønland på søndag nå. Så hvis dere har lyst på mer, så kan dere ta litt av. Men nå jeg jo her, så god fornøyd. Thank you.
Mm-hmm.